hovedfokuset på Jibbecamp, det å ha det moro og å prøve å pushe seg selv litt og lære noe nytt. Jibbecamp for 15 pluss, gutter og jenter, og ja, for alle nivå. Du må bare kunne beherske å stå på brett og ski for å være med. Men bortsett fra det så kan du være nybegynner, eller du kan ha stått mye park. Helt nyshapet park i noe av det beste du finner i Norge. Og du bare en line på 3-4 hopp etter hverandre, og du bare gleder deg til å sette deg utenfor. Eller stelle, gå utenfor og bare ja, planlegge hele ridet på forhånd og bare tenke, ok, nå, det her sitter. Og det er bare tanken på at det kan være påskeføre og 10 varmegrader. Sløsj og sol. Og vi har fått med oss Jon Håtveit og broren Andreas. Jon er en av de beste i landet til å lage hopp. Og Andreas er en av de beste i verden til å hoppe. Det er kun kreativiteten som setter grenser for hva man kan gjøre på brett og ski. Noe som gjør at det er moro, det er ikke en konkurranse. Så hopper vi på mange gode minner. Og at folk lærer nye ting, får nye venner og får en læreopplevelse som de ikke kommer til å glemme.